Mitt navn er Thomas Oskar Lindgren. I januar 2015 så ble jeg anmeldt for voldtekten av Rina Danielsen Vangen. Et forhold jeg nå innrømmer. Jeg har klart å ta den straffen jeg fortjener, og jeg vil samtidig be om benådelse av Christer Vangen. Han har ikke gjort noe galt. Å trenge seg inn i leiligheten min, det var helt nødvendig. Du bagatelliserer alt du har gjort, du. Hæ? Kommer med noen jævla unnskyldninger hele tida. Tror du virkelig at en far bagatelliserer og unnskylder sin datters overgriper, hæ? Jeg sa at han skulle ta det ut over meg i sted. Hva faen gjorde du da? Se på meg, jeg har lyst til å ha det sånn her. I det huset her så er vi alle uskyldige, men gærningen gir faen i det. Du er bestevennen min. Hva enn du gjør, det gjør jeg også. Fortsett sånn som du har gjort, så er det jo der uansett, og da har du jo ingenting å bekymre deg for, ikke sant? Gi meg hendene dine! Nei! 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 Jeg snakker til deg! Du skjønner hvordan det er at noen trenger seg inn i livet ditt.